Tom, 3 poeng. Årets første poeng. Hvordan føles det? Det føles veldig deilig. Ja, det har vært en stram uke, får man si. Masse inntrykk og tunge kamper og mye løping og mye fysisk og psykisk arbeid. Så det var deilig. Ta oss litt gjennom kampen og hvordan du synes den utvikler seg. Altså, dette jo en kamp som jeg prøvde å si til jentene at hvis dette blir en fysisk kamp, så blir det en tilfeldig kamp. Så det handler litt om at vi beholder ro og tør å bevare ball. Da vi bedre. Og da blir det mest fysisk for dem. Og det ble det. Og det var sånn vi ville at det skulle være, og sånn ble det i dag, og det passet oss perfekt. Vi får jo en tidlig scoring med Kristin, vi får en sen scoring i første omgang med Johanna, og dermed så har vi et godt utgangspunkt for andre omgang. De justerer jo presset sitt litt, og de justerer litt i bevegelsesmønstrene sine i andre omgang, men vi var skjerpa, alle mannene i dag, så vi justerte oss selv også underveis. Når de da trøkker opp med mye folk på slutten, så har vi jo også mulighet for å true de bak. Så nei, det var en bra gjennomført kamp i dag. Det var det. Og nå det tredje. Det er jo et enormt dårlig forsøk. Var du ble bløtt. Bra til bedre målet. Jeg er usikker på at det lukta litt såpe av den. Sånn. Ja. Da var vi gjennom det. Har du fått vaske deg i dag også? Ja. Nei, det er jo tredje kampen på en uke. Men spilleren ser fresh ut. Hva er det har gjort? Eller dere har gjort for å få til det? Nei, altså jentene er jo godt trent. Og så står... Jeg tror ikke de så slitne. Jeg tror de orker mer, alltid. Når du sier at du sliten, så har du alltid litt til. Så jeg tror at disse jentene så motiverte og så klare, at det handler egentlig bare om å mane dem opp til å være klare. Da. Så vi gode. Det så enkelt som det. Vi gode, men de må tro på det. Ja. Og to debutanter i dag, begge fra egen ungdomsavdeling. Camilla Melgaard og Kristina Olsnes Ringen. Hvordan føles det å gi de muligheten? Nei, det jo vel fortjent. Altså, to fantastiske jenter som står på noe så gærlig hele tiden. Så det var vel fortjent, og de kommer til å få flere sjanser. Så det føles godt, men rett og fint. Ja. Og så er det skulle vært 2 uker til neste seriekamp, men nå er det blitt 3 dager ekstra. På det. Hva bruker dere den perioden på? Nei, nå får vi jo fri her neste helg, som sikkert føles godt for jentene. Det har jo vært en sånn koronatida, så er det jo sånn av og på, hit og dit, og alt skjer og ikke skjer, og det mye greier, men den helgen har jo vært planlagt fri, så den ble jo fri. Det tror jeg alle synes er greit. Grattis med 3 poeng. Lige måte. Grattis med en lang uke. Bra gjennomført arrangement. Takk. Strålende.